nordmenn kan åpne døra og gå rett ut I en av verdens vakreste bakhager. Dette en luksus mange misunner oss, og som vi iblant tar for gitt. Vi lengter etter eksotiske steder, og glemmer hvor fredfull, mektig og urørt vår egen natur Dette bestemte vi oss for å utfordre oss selv med. En annerledes, men spennende og moderne overnatting I norsk natur.